Her i Brasil og Rio de Janeiro er det store sosiale forskjeller. I favelene finnes få organiserte tilbud for barn og unge. Hver dag samler vi i Caramba over 1000 gutter og jenter til våre aktiviteter. Vår filosofi er å bruke fotball, undervisning og disiplin i kombinasjon for å skape håp, realisere drømmer og forandre liv. Carambas aktivitetstilbud gir barn og unge et alternativ til passivitet og kriminalitet. Caramba feirer i år 10-årsjubileum, og vi ser frem til hva vi kan få til i fremtiden.